Hvis jeg snakker om krigshistorie i Norge, så er alle et forhold til 2. verdenskrig. Og jeg har en oppfatning av at den siste store krigen visker ut litt av interessen for og kunnskapen om tidligere krig. Det er vel kanskje på en måte naturlig, men historisk så blir det helt feil. For det er altså veldig mye som er offret og erfart i tidligere kriger, som vi skal bringe med oss til nye generasjoner. Blant annet det med brenningen av byen. Det å offre sin egen by i 1716. Det var ikke unikt i verdenshistorien å svi av sin egen by. Men i Norge er dette ganske så sjeldent. Jeg har ikke noe konkret eksempel på at det har skjedd i så stor skala som akkurat det å brenne Hovden. Og da synes jeg det er riktig at den oppvoksende slekt får vite om dette, både i historielæringen på skolen, gjennom det fjerde verset av «Vi elsker», burde vært sunget mye mer andre steder. For faktisk, en gang var det slik at man brant ned byen for å jage ut fienden.